Leksjon 1. En stram fristutfordring. Hei Anna, jeg ville kjøre noe av deg. Vi har et nytt prosjekt på jobb med en veldig stram tidsfrist. En stram frist, ikke sant? Hvor stramt snakker vi her? Hva er tidslinjen du jobber med? Vel, det er tingen de høyerestående vil ha dette prosjektet ferdig på bare 3 uker. Fra nå av gir det oss ikke mye tid i det hele tatt. Tre uker? Jepp, det er en stor ordre. Tror du ærlig talt at det er en gjennomførbar tidslinje for å få alt gjort? Jeg er ikke sikker, for å være ærlig. Det kommer til å kreve litt seriøst mas og laserlignende fokus fra hele teamet. Wow, det er mye press. Hva er reaksjonen fra resten av teamet? Tror de det kan løses? Blande reaksjoner, for å være ærlig. Noen av oss er sikre på at vi kan få det til å fungere, men andre er bekymret for at det bare ikke er realistisk. Jeg kan forstå begge perspektivene. Ambisiøse tidsfrister kan motivere folk, men de risikerer også å brenne ut folk. Nøyaktig. Og innsatsen er høy. Hvis vi ikke leverer i tide, kan det sette hele prosjektet i fare. Jepp, ikke noe press da. Så hva er angrepsplanen? Hvordan takler du og teamet denne utfordringen? Vel, vi må prioritere hensynsløst, jobbe døgnene rundt og finne måter å effektivisere prosessene våre på. Høres intenst ut. Du må virkelig være strategisk og hypereffektiv for å klare dette på så kort tid. Definitivt. Vi må ta noen tøffe avgjørelser og virkelig støtte oss på hverandre som et lag. Jeg vedder. Med en så stram tidslinje er det ikke rom for feil eller uproduktiv tid. Dere må alle skyte på alle sylindere. Absolutt. Det kommer til å kreve utrolig mye fokus og disiplin fra alle involverte. Vel, jeg beundrer teamets vilje til å ta på seg en så skremmende utfordring. Jeg håper du klarer å få det til å fungere. Takk, Anna. For å være ærlig er jeg litt nervøs for det hele, men jeg er fast bestemt på å gi det vårt absolutt beste skudd. Jeg er sikker på at du kommer til å gjøre det bra. Med den typen engasjement og teamarbeid har jeg en god følelse av at du vil finne en måte å få det til. Jeg setter pris på tillitserklæringen. Vi kommer definitivt til å trenge all positiviteten og oppmuntringen vi kan få. Vel, du har min ønsker deg og teamet lykke til med å navigere i denne stramme fristen. Jeg vet du har dette. Takk, Anna. Jeg skal sørge for å fortelle deg hvordan det hele blir. Dette kommer til å bli en vill tur. Jeg vedder. Gleder meg til å høre alt om det. Her er til teamet ditt som skal klare det umulige. Du har dette. Definitivt. Ønske oss lykke til, vi kommer til å trenge det. Men jeg er klar til å gi den alt vi har. Leksjon 2. Øvelse utforskning. Hei Anna, jeg har tenkt å prate med deg om å holde deg aktiv. Har du noen forslag? Hold deg aktiv, ikke sant? Det er et flott tema. Jeg opplever at nøkkelen er å finne en aktivitet du virkelig liker. Det gir mening. Hvis det er noe du faktisk liker å gjøre, er det mye mer sannsynlig at du holder deg til det. Nøyaktig. For meg har jeg funnet ut at aktiviteter som fotturer,
Svømming og yoga holder meg engasjert og motivert. Og fotturer og svømming høres ut som mye moro. Hva er det med de du liker så godt? Vel, jeg elsker hvordan det å være utendørs på en fottur forbinder meg med naturen. Og svømming er en så forfriskende treningsøkt med lite effekt. Jeg kan se anken. Og yoga, ser jeg for meg, gir en fin balanse mellom fysisk og mental velvære. Definitivt. Mindfulness og fleksibilitetsaspektene ved yoga gjør det så givende, både fysisk og mentalt. Det er kjempebra. Jeg har egentlig tenkt å prøve yoga. Har du noen anbefalinger til en nybegynner som meg? Absolutt. Jeg vil foreslå å starte med en skånsom, nybegynnervennlig klasse for å få en følelse av øvelsen. Instruktørene er vanligvis flinke til å endre positurer. Det høres ut som en smart måte å lette på. Jeg vil være sikker på at jeg gjør stillingene riktig fra starten av. Helt. Og ikke vær redd for å ta pauser eller modifikasjoner etter behov. Yoga handler om å lytte til kroppen din. Godt å vite. Jeg vil definitivt unngå skader når jeg kommer i gang. Noen andre tips for å holde deg aktiv som du vil anbefale? Vel, jeg synes at det å blande sammen rutinene dine holder ting morsomt og interessant. Kanskje prøve fjellklatring eller bare gå daglige turer. Fjellklatring høres spennende ut, og du kan ikke gå galt med god gammeldags turgåing. Enkelt, men effektivt. Nøyaktig. Nøkkelen er å finne aktiviteter som gir deg energi og som du faktisk ser frem til. På den måten føles det aldri som et år. Jeg elsker det perspektivet. Gjør det til en hyggelig del av livsstilen din i stedet for en fryktet oppgave. Veldig klokketrå. Definitivt. Og ikke vær redd for å eksperimentere før du finner den rette passformen. Alternativene er uendelige når det gjelder å holde seg aktiv. Utmerket poeng. Jeg er spent på å prøve ut noen nye ting og se hva som resonerer med meg. Takk for gode forslag, Anna. Selvfølgelig. Jeg er glad jeg kunne gi noen nyttige innsikter. Bare husk å ha det gøy med det og lytte til hva kroppen din trenger. Vil gjøre det. Jeg setter pris på at du tar deg tid til å prate om dette. Det har virkelig motivert meg til å bevege meg og finne en aktivitet jeg elsker. Det er fantastisk å høre, John. Jeg er sikker på at du kommer til å oppdage noe som får deg til å føle deg energisk og engasjert. Ønsker deg lykke til. Takk, Anna. Jeg gleder meg til reisen med å finne min nye favorittmåte å holde meg aktiv. Det kommer til å bli et eventyr. Leksjon 3. Breezing through airport security. God morgen, Anna. Jeg ville spørre deg om noe. Har du nylig hatt noen erfaringer med flyplassikkerhet? Flyplassikkerhet? Ja, jeg reiste faktisk nettopp gjennom flyplassen forrige uke. Hva vil du vite? Vel, jeg har en tur på vei, og jeg vil være sikker på at jeg er fullt forberedt på å komme meg gjennom sikkerheten problemfritt. Noen tips du kan dele? Absolutt. Noe av det viktigste er å sørge for at du ikke har væsker som overstiger 100 ml i håndbagasjen.
Ah, ja, jeg har hørt om den 100 ml-regelen. Det kan være vanskelig å holde styr på, spesielt med toalettsaker og slikt. Definitivt. Jeg vil anbefale å dekantere alle større flasker i mindre beholdere i reisestørrelse for å holde seg innenfor grensen. Bra samtale. Og hva med ting som elektronikk og smykker? Er det noe spesielt jeg bør være oppmerksom på der? Ja, du bør sørge for å ta ut eventuelle bærbare datamaskiner, nettbrett eller større elektronikk og legge dem i en søppelkasse for røntgenundersøkelse. Ok, godt å vite. Og smykker bør jeg fjerne det også, eller kan jeg la det stå på? For smykker er det generelt best å minimere hva du har på deg. Ting som klokker, ringer og halskjeder må kanskje fjernes for screening. Notert. Jeg skal sørge for å pakke lett på smykkefronten. Noe annet jeg bør huske på når jeg går gjennom? La meg tenke. Og, jeg vil også anbefale å bruke slip-on-sko hvis mulig. Det gjør prosessen med å ta dem av og på mye raskere. Slip-on-sko, skjønner. Det er et smart tips for å effektivisere hele sikkerhetsopplevelsen. Nøyaktig. Og vær forberedt på å fjerne frakken eller jakken din også, siden de må gå gjennom røntgenbildet separat. Utmerket, jeg skal sørge for å kle meg deretter. Noe annet du kan tenke på som kan hjelpe meg med å navigere i sikkerhetskontrollen problemfritt? Vel, et siste råd, prøv å pakke lett og reduser antallet gjenstander du har med deg. Jo færre ting du må fjerne og legge i søppelkasser, jo raskere går det. Det gir mye mening. Pakk lett og hold ting enkelt. Jeg skal definitivt ha det i bakhodet når jeg gjør meg klar for turen. Fantastisk. Bare husk å være tålmodig og følg instruksjonene til sikkerhetspersonalet. Så lenge du er forberedt, bør du kunne brise det rett igjennom. Fantastisk, tusen takk for alle nyttige tips, Anna. Jeg føler meg mye mer trygg på å komme meg gjennom sikkerheten nå. Jeg er glad jeg kunne gi noen nyttig innsikt. Reis trygt, John, og gi meg beskjed hvis du har andre spørsmål. Vil gjøre det, Anna. Jeg setter pris på at du tar deg tid til å lede meg gjennom alt dette. Det har vært en virkelig verdifull samtale. Selvfølgelig hjelper du gjerne. Det kan være vanskelig å navigere på flyplasssikkerhet, men med riktig forberedelse trenger det ikke være noe problem. Ønsker deg en rolig reise. Utmerket, takk igjen. Jeg kommer garantert til å sette alle disse tipsene ut i livet. Dette kommer til å gjøre turen min så mye enklere. Leksjon 4. Navigering av flyforsinkelser. Hei Anna, jeg ville spørre deg om noe som skjedde på min siste tur. Under tilslutningsflyvningen min var det en ganske lang forsinkelse. En flyforsinkelse, ikke sant? Det kan være så frustrerende. Ga de deg informasjon om hva som forårsaket stansen? Vel, der Tingenport-agentene var ikke særlig nærgående med detaljer. Alt de fortsatte å si var at det var et operasjonelt problem. Driftsproblem, det er en vag måte å si det på. Prøvde du å trykke på dem for mer detaljer? Det gjorde jeg, men de var ikke særlig hjelpsomme. De fortsatte bare å gjenta det samme skriptede svaret om driftsproblemet.
Hvor irriterende. Jeg hater når flyselskaper er så ordknappe om årsakene til flyavbrudd. Det lar passasjerene føle seg i mørket. Nøyaktig. Jeg ble stadig mer engstelig og visste ikke hvor lang forsinkelsen ville være eller hva som forårsaket det. Jeg kan forestille meg. Flyforsinkelser er stressende nok som det er, men mangelen på tidlig kommunikasjon øker bare frustrasjonen. Fortell meg om det. Og for å gjøre saken verre, tilbød ikke portagentene engang noen kompensasjon eller overnatting. Ingen kompensasjon? Det er bare dårlig kundeservice. Passasjerer fortjener å bli tatt vare på når flyreiser blir forstyrret på den måten. Jeg vet ikke sant? Jeg håper virkelig at de i det minste ville tilby måltidskuponger eller noe for å hjelpe med å gjøre opp for bryet. Absolutt. Det minste de kan gjøre er å tilby noen grunnleggende fasiliteter for å hjelpe passasjerene å komme seg gjennom forsinkelsen mer komfortabelt. Kunne ikke vært mer enig. Til slutt måtte jeg ut med mine egne penger for mat og snacks bare for å klare meg under den lange ventetiden. Det er en skikkelig bømme. Flyselskaper bør bøye seg bakover for å imøtekomme passasjerer når flyvningene deres blir forstyrret. Du sa det. Jeg ble virkelig skuffet over mangelen på empati og støtte fra flyselskapets ansatte under hele prøvelsen. Jeg beklager å høre at du hadde en så frustrerende opplevelse, John. Å håndtere forsinkelser og dårlig kommunikasjon fra flyselskaper kan være så stressende. Det var det virkelig. Men jeg setter pris på at du lytter og er medfølende. Det hjelper å vite at jeg ikke er alene i min frustrasjon over slike situasjoner. Selvfølgelig. Flyforstyrrelser er bare det verste, og flyselskapene gjør ofte ikke nok for å gjøre det riktig for passasjerene sine. Jeg er glad jeg kunne gi et sympatisk øre. Definitivt. Og takk for tilbakemeldingen, det er godt å vite at mine forventninger til bedre kundeservice ved forsinkelser er rimelige. Absolutt. Passasjerer fortjener tidlig kommunikasjon, kompensasjon og overnatting når fly blir uventet forsinket eller kansellert. Forhåpentligvis blir din neste reiseopplevelse mye jevnere. Her er hopp. Jeg kommer garantert til å ha rådene dine i bakhodet neste gang jeg har å gjøre med en flyselskapsforsinkelse. Setter pris på at du tar deg tid til å diskutere dette med meg. Selvfølgelig, John. Jeg er alltid glad for å låne et øre og gi et nytt perspektiv på denne typen reisefrustrasjoner. Ønsker deg god seiling på neste tur. Takk, Anna. Jeg vil garantert gi deg beskjed hvis jeg har flere skrekkhistorier fra flyselskapet å dele. Foreløpig er jeg bare glad for at denne har et sympatisk øre. Leksjon 5. Det Riise var fotball-legend. Hei Anna, jeg ville ha din mening om denne fotballspilleren jeg har hørt mye om i det siste året. Simpson. O.J. Simpson? Ja, jeg har definitivt fulgt historien hans. Han har virkelig gjort seg et godt navn, ikke sant? Absolutt. Etter det jeg forstår, har han blitt den sentrale figuren i lagets angrep. Som et resultat har han knust alle slags hasterekorder. Det er utrolig. Jeg visste at han var en talentfull spiller, men å omskrive rekordbøkene på denne måten er virkelig imponerende. Fortell meg om det. Jeg mener statistikken han har lagt opp er bare sjokkerende. Det er som om han spiller et helt annet spill enn alle andre. Wow, det sier virkelig noe.
Fotball er en så fysisk krevende sport, men han ser ut til å dominere på elitenivå. Definitivt. Hans kombinasjon av hastighet, kraft og smidighet er bare uten sidestykke. Han får det til å se uanstrengt ut der ute på banen. Det er utrolig. Det må være spennende for laget og fansen hans å se ham prestere på et så høyt nivå kamp etter kamp. Absolutt. Energien og spenningen han bringer til spillet er virkelig fengslende. Han har blitt en ekte stjerne, både på og utenfor banen. Jeg kan forestille meg. Med den typen talent og suksess, får han sannsynligvis mye oppmerksomhet og anerkjennelse i media. Det har du rett i. Navnet hans er tilsynelatende overalt i disse dager, magasinforsider, TV-intervjuer, you name it. Han har blitt et kjent navn. Det er utrolig. Det høres ut som han virkelig overskrider sporten og blir et slags kulturelt ikon. En ekte sportslegende på vei. Definitivt. Og det beste er at han fortsatt er så ung. Jeg kan bare forestille meg hva slags rekorder han kommer til å knuse og høyder han vil nå i årene som kommer. Det er et godt poeng. Han har en så lang karriere foran seg. Himmelen ser virkelig ut til å være grensen for dette unge fenomenet. Absolutt. Jeg er spent på å se hvordan historien hans fortsetter å utfolde seg. Han er klar til å sementere arven sin som en av tidenes store. Det er jeg ikke i tvil om. Med sitt utrolige talent og drivkraft har O.J. Simpson er på god vei til å bli en ekte fotballudødelig. Kunne ikke vært mer enig. Det har vært veldig inspirerende å være vitne til hans meteoriske oppgang. Jeg gleder meg til å se hva han gjør videre. Samme her. Dette har vært en fascinerende samtale om en virkelig eksepsjonell idrettsutøver. O.J. Simpson er helt klart bestemt til storhet. Definitivt. Jeg er glad vi fikk diskutere historien hans i dybden. Det har vært et øyeåpnende blikk på tilblivelsen av en sportslegende. Absolutt. Denne typen samtaler fremhever virkelig de utrolige bragdene og virkningen til våre mest talentfulle idrettsutøvere. Det har vært en glede å prate med deg om det. Gleden er helt min, Anna. Jeg setter pris på at du deler din innsikt og entusiasme for O.J. Simpsons bemerkelsesverdige reise. Det har vært en flott diskusjon. Leksjon 6. Utforske alternativer for netthandel. Du vet, Anna, jeg har tenkt å handle mer på nett i det siste. Har du noen konkrete anbefalinger til gode nettbutikker å sjekke ut? Netthandel, ikke sant? Absolutt, jeg deler gjerne noen forslag. Hva slags varer ønsker du å kjøpe? Vel, jeg er åpen for å utforske alle slags alternative klær, elektronikk, hjemmevarer, you name it. Jeg vil bare forsikre meg om at jeg finner pålitelige og pålitelige nettbutikker. Det er en flott tilnærming. Når det gjelder klær, har jeg hatt veldig positive erfaringer med butikker som ASOS, Nordstrom og H&M. De pleier å ha brukervennlige nettsider og enkle returpolicyer. Ja, ASOS og Nordstrom, det er definitivt navn jeg kjenner igjen. Og H&M er en klassiker for rimelig måte. God oppfordring til dem. Definitivt. Og for elektronikk vil jeg anbefale å sjekke ut nettsteder som Best Buy, Amazon og til og med produsentens egne nettbutikker. De har vanligvis et bredt utvalg og konkurransedyktige priser.
Amazon, selvfølgelig, det er nok det første stedet jeg skal se. Men jeg liker ideen om å utforske produsentens nettsteder også. Finner kanskje noen tilbud der. Absolutt. Og for hjemmevarer har butikker som Wayfair, Overstock og Crate Barrel virkelig robuste online tilstedeværelser med mange alternativer. Wayfair og Overstock, de er nye for meg. Jeg må ta en titt. Crate og Barrel er også en klassiker. Ja, det er flotte steder å finne kvalitetsinnredning, møbler og husholdningsartikler til en rekke prisklasser. Utmerket, det gir meg et veldig solid utgangspunkt. Jeg setter pris på at du tar deg tid til å dele alle disse anbefalingene. Selvfølgelig. Jeg er alltid glad for å hjelpe andre nettkunder med å finne gode ressurser. Bare husk å lese anmeldelser og sammenligne priser for å få de beste tilbudene. Gode råd. Jeg skal definitivt ta det i bakhodet mens jeg surfer. Og jeg kommer garantert til å utforske noen av de spesifikke butikkene du nevnte. Høres ut som en plan? Gi meg beskjed hvis du kommer over andre spørsmål mens du undersøker netthandel. Jeg kommer gjerne med flere forslag. Vil gjøre det, Anna. Dette har vært veldig nyttig for å få meg i gang på rett spor for å finne pålitelige og rimelige nettbutikker. Fantastisk, jeg er glad jeg kunne peke deg i riktig retning. Netthandel kan være så praktisk, men det er greit å ha noen pålitelige butikker i tankene. Absolutt. Jeg gleder meg til å dykke inn og se hva slags tilbud og funn jeg kan avdekke. Takk igjen for all din nyttige innsikt. Selvfølgelig, John. Lykke til med shopping. Jeg er sikker på at du vil oppdage noen flotte nye nettressurser for alle dine detaljhandelsbehov. Jeg setter pris på det, Anna. Denne samtalen har definitivt fått meg til å begynne å utforske verdenen av netthandel. Gleder meg til å se hva jeg finner. Leksjon 7. Smak på sjømat. Hei Anna, jeg håper å få anbefalingene dine om noen gode sjømatretter å prøve. Jeg er i humør for noe nytt og deilig. Sjømat, sier du? Vel, du har kommet til rett person. Jeg elsker å prøve forskjellige sjømatretter. Hva slags smaker er du i humør til? Jeg er åpen for alle slags alternativer, kanskje noe lett og forfriskende, eller kanskje noe litt mer dekadent og smakfullt. Å, jeg har akkurat greia. Har du noen gang prøvd en klassisk sjømatkok? Det er en morsom, rotete fest med reker, krabbe, hummer og alle slags deilige godsaker. En sjømatkok, ikke sant? Det høres rett ut. Jeg elsker ideen om å skitne hendene mine med alle de smakfulle krepsdyrene. Det er så gøy. Og smakene er ute av denne verden. De kveler vanligvis alt i en krydret, smøraktig saus som bare er himmelsk. Wow, det høres fantastisk ut. Jeg blir sulten bare jeg tenker på det. Noen andre sjømatretter du vil anbefale? Vel, hvis du er i humør for noe litt lettere, vil jeg foreslå å prøve litt fersk, grillet fisk. Kanskje et fint stykke laks eller tunfisk, krydret enkelt med sitron og urter. Det høres herlig ut. Jeg elsker hvordan sjømat kan være så allsidig, fra rik og overbærende til lett og sunn. Nøyaktig. Og ikke glem klassiske sjømatvarer som rekeskampi, hummerbiske,
eller til og med bare en fin, sprø fish and chips. Og rekeskampi, det er en av mine favoritter. Jeg kunne gå for en stor tallerken med det akkurat nå. Samme her. Den hvitløkaktige, smøraktige sausen er bare himmelsk. Og sammen med litt krøstig brød, gir det et så tilfredsstillende måltid. Jeg sikler bare jeg tenker på det. Jeg må definitivt prøve ut noen av disse sjømatrettene du har anbefalt. Jeg er så glad jeg kunne gi litt inspirasjon. Sjømat er virkelig en av livets største kulinariske nytelser. Fortell meg hva du ender opp med å prøve, jeg vil gjerne høre dine tanker. Absolutt. Jeg gleder meg til å utvide min sjømathorisont. Denne samtalen får meg til å vanne i munnen og smaksløkene kribler. Haha, oppdraget fullført da. Sjømat er en så mangfoldig og deilig kulinarisk verden å utforske. Jeg er sikker på at du kommer til å ha en fantastisk tid med å prøve nye ting. Jeg kan ikke vente. Tusen takk for alle fantastiske forslag, Anna. Jeg føler at jeg har en solid plan for mitt neste sjømateventyr. Fantastisk. Jeg er glad for at jeg kunne hjelpe deg med å prøve noen nye og deilige sjømatretter. Nyt reisen med å oppdage dine nye favoritter. Jeg vil definitivt. Dette har vært en virkelig appetittvekkende samtale, både bokstavelig og billedlig. Jeg setter pris på at du deler sjømatekspertisen din. Det er min glede, John. Å snakke om mat er en av mine favoritting, spesielt når det kommer til alle de utrolige smakene og teksturene til fersk sjømat. God appetitt! Gleder meg. Ok, på tide for meg å gå på jakt etter det nærmeste sjømatstedet. Takk igjen, Anna. Dette var en flott prat. Leksjon 8. En dramatisk juryutvelgelse. Hei Anna, jeg hørte at du har fulgt den høyprofilerte rettssaken i nyhetene. Hva kan du fortelle meg om juryutvelgelsesprosessen? Juryutvelgelsesprosessen for den rettssaken har vært ganske fascinerende. Etter det jeg har fått med meg, har advokatene på begge sider nøye undersøkt potensielle jurymedlemmer. Jeg skjønner. Så de undersøker virkelig hver enkelt for å finne ut om de passer godt for saken, ikke sant? Nøyaktig. Advokatene ønsker å sikre at de har et jurypanel som kan være upartiske og objektive i beslutningsprosessen. Det gir mening. Jeg kan tenke meg at de leter etter folk som ikke har noen forutinntatte skjevheter eller forbindelser til saken. Absolutt. I lunsjpausen avskjediget advokatene faktisk hele panelet fordi de ikke var fornøyd med de utvalgte jurymedlemmene. Wow, det er ganske dramatisk. De må ha hatt noen alvorlige bekymringer om upartiskheten til de potensielle jurymedlemmene. Definitivt. Det viser bare hvor grundig juryutvelgelsesprosessen kan være, spesielt for høyprofilerte rettssaker med høy innsats som denne. Fascinerende. Så hva skjer videre? Må de starte hele prosessen på nytt med en ny gruppe potensielle jurymedlemmer? Ja, det er akkurat det de vil gjøre. Dommen vil kalle inn en ny gruppe med potensielle jurymedlemmer, og advokatene vil gå gjennom kontrollprosessen på nytt. Det må være utrolig tidkrevende og frustrerende for alle involverte. Men jeg antar at det er nødvendig for å sikre en rettferdig og upartisk rettssak.
Definitivt. Rettssystemet legger stor vekt på å sette den rette juryen, selv om det betyr å forlenge prosessen. De må få det riktig. Jeg kan forestille meg. Det er fascinerende å få en titt bak kulissene på hvordan disse komplekse prosedyrene for utvelgelse av jury fungerer. Absolutt. Det er en delikat dans, der begge sider prøver å stable kortstokken til deres fordel, samtidig som de opprettholder prinsippene for en rettferdig rettssak. Interessant. Jeg lurer på hvor lang tid det vil ta dem før de endelig havner i den endelige juryen for denne saken. Det er et flott spørsmål. Det avhenger virkelig av hvor utfordrende utvelgelsesprosessen er og hvor mye advokatene på hver side presser tilbake på potensielle jurymedlemmer. Jeg skjønner. Vel, jeg er absolutt interessert i å følge med og se hvordan alt dette utspiller seg. Det er en høyinnsats og høyprofilert rettssak. Definitivt. Juryvalget er bare det første trinnet, men det er et kritisk trinn som virkelig kan sette tonen for resten av saksgangen. Jeg skal sørge for å holde deg oppdatert. Det setter jeg pris på, Anna. Dette har vært en virkelig innsiktsfull samtale om et aspekt av rettssystemet som jeg ikke ofte får se. Fascinerende greier. Jeg er glad jeg kunne gi noen nyttige innsikter, John. Juryutvelgelsesprosessen er en fascinerende og kompleks del av rettssystemet. Det er alltid interessant å se hvordan det utspiller seg, spesielt i høyprofilerte saker. Absolutt. Vel, jeg gleder meg til å følge med mens denne rettssaken fortsetter. Takk for at du tok deg tid til å lede meg gjennom denne prosessen. Selvfølgelig, glad for å gjøre det. Å diskutere nyansene i rettssystemet er et av mine favorittemner. Jeg er sikker på at vi vil få flere muligheter til å dykke inn i denne typen fascinerende samtaler. Jeg ser frem til det. Dette har vært en stor læringsopplevelse for meg. Gleder meg til å se hva annet juridisk drama som utspiller seg i dagene som kommer. Leksjon 9. The Inspiring Journey of Eleanor Roosevelt. Hei Anna, jeg leste opp om det utrolige livet og prestasjonene til Eleanor Roosevelt. Har du fulgt historien hennes? Eleanor Roosevelt. Absolutt, hun er en så inspirerende figur. Etter det jeg vet, banet hun virkelig vei for kvinners myndiggjøring og sosial rettferdighet. Definitivt. Etter at mannen hennes, president Franklin Roosevelt, gikk bort, fortsatte hun med en fantastisk egen karriere. Det stemmer. Etter å ha forlatt Det hvite hus, gikk hun på skole ved Radcliffe-kollegiet. Hun brukte deretter plattformen sin til å skrive artikler, holde foredrag og jobbe utrettelig for viktige formål. Vov, hun sakte virkelig ikke ned i det hele tatt. Selv etter sin tid som First Lady fortsatte hun å være en banebryter og mester for endring. Absolutt. Hun tok til orde for sivile rettigheter, kvinners rettigheter og menneskerettigheter på global skala. Hennes dedikasjon til å gjøre verden til et bedre sted var virkelig urokkelig. Det er utrolig hvor mye hun klarte å få til. Fra arbeidet i Det hvite hus til hennes talsmann etter presidentvalget etterlot hun en utrolig arv. Definitivt. Eleanor Roosevelt omdefinerte rollen som First Lady, og brukte sin posisjon til å forsterke stemmene til de marginaliserte og undertrykte. Nøyaktig. Hun var ikke fornøyd med å bare være en taus, støttende ektefelle. Hun ønsket å gjøre en konkret forskjell i folks liv.